I Ålesund så spiller vi bare fremover. Opp imot verdensklasse av coaching fra oss på siden. Nå er det på spesen, Marius. Ja, jeg skal. Ser det bra ut? Nå? Ja. Skal vi bare prøve oss? Ja, da er det gøy å kunne ønske velkommen til Tango-podden. En podcast hvor vi ønsker å få et litt dypere innblikk i det som rører seg i OFK og i korridorene her. Bli litt mer kjent med dem som er her. Og kunne få en litt større forståelse til hva som skjer, hvorfor det skjer. Og ikke sant, komme litt dypere inn under trøya, skulle jeg si, på dem som jobber her og spiller. Det er jo da vi har bygd opp en sånn tanke, har en hoveddel, hvor vi har dagens aktuelle tema. Så vil det komme en speakers corner, hvor vi da får en litt spørsmål fra dem som følger oss. Hvor vi avslutter med en liten på sidelinja, kaller vi det. Det er litt skråblikk for dem vi måtte ha som gjester. Hvor vi spør litt sånn ufarlige, annerledes spørsmål. Kanskje det er gode historier, det kan variere litt. Men det er jo utrolig gøy å få lov å sitte her. Kanskje, no offense til de andre som jobber her, men det er to mest interessante typerne på hele bygget. Kristian Jonsen, Marius Bø, velkommen. Utrolig kjekt å ha dere her. Tusen takk. Tusen takk. Det er deilig med Sunnmørs sommer. Ja, det har vært fint vær, stort sett, bortsett fra siden Hans kom i begynnelsen av uka, men tror jeg det er meldt bra vær igjen i morgen, så vi kan ikke klage. Du, jeg kunne jo nå ha startet med røys med spørsmål og blitt litt mer kjent med dere og sånt, men det synes jeg er litt sånn dølt og litt kjedelig. Jeg har masse lurer på. Det jeg har lyst til å begynne med aller først, det er rett og slett Kristian. Hvordan er det? Du er gjennom den intervjuprosessen som er. En kommer inn i en prestasjonsgruppe. 25 stykker det. Du har din tanke. Du er ansatt her for at jeg har en tanke på endring av en kurs. Hvordan er det for deg å komme inn i den gruppa? Hvor er det en prestasjonsgruppe som har slitt? Det har ikke gått etter den planen. Og så kommer du inn der og skal overvise å endre kursen på dette her. Sånn i et lederperspektiv. Hvordan er det? Hvordan opplevde du det? Jeg fulgte jo med OFK en del, i og med at det var en lang intervjuprosess, så begynte jeg å følge OFK mye tettere den siste måneden, i og med at det kunne bli aktuelt, så jeg gjorde meg jo litt kjent med enda mer kjent med spillergruppa og klubben og alt sammen sånn. Så når jeg fikk jobben, så var jeg veldig glad for at Marius var her og ble med. Vi har snakket sammen litt tidligere, og Marius har jo vært i Sogndal, og Sogndal og Raufoss, der jeg kom fra, er jo ganske like klubber på kultur og filosofi. Det er litt sånn hard workers, og du må trene hardt, og du må ha gode holdninger og stå på og alt sånt. Så det var en stor hjelp for meg nå i starten, i og med at jeg hadde en mann her som vi sammen står for mye av det samme. Det er lettere å implementere en sånn type kultur ved at her skal det trenes, vi må ta i litt for å bli gode. Så det hjelper meg mye. I tillegg så er jeg også litt sånn at på spillestil og den biten der, at vi gjør det sånn. Og da må på en måte alle være med på det, og er det noen som ikke vil spille på den måten, eller føler at de ikke passer inn i det, så er det 100% fair. Men da får vi snakke med de, og så får vi finne noe annet å gjøre, fordi vi er nødt til å være tydelig og tro, tror jeg da, på hvis vi skal bli god. Men det er veldig sånn enten eller sak. Her er jo 25 gutter og arena hatt en tøff periode. Det har altså gått helt som vi vil. En må vel plukke. Du har en tanke hvor en vil hen. Men å jobbe med den gruppa, vil jeg tenke en litt av en prosess. Ja, det er det. Så vi vet jo det at det tar tid før vi kommer dit hvor vi drømmer og ønsker å komme en gang. Ja. Og så må vi ta det litt steg for steg. Vi må
få med oss flest mulig av de som her. Vi må bygge opp en kraft i oss som går inn å stå i en treningsprosess over tid, ja. Stå i en spillestil som kanskje mer intensiv over tid. Det har vært veldig positivt, for at jeg har også opplevd en spillegruppe som har vært veldig mottagelig og har hatt lyst da, til å være med på den kursen som Marius og jeg nå sammen med resten av trenerteamet har staket ut. Ja. Hvordan oppleves for det, Marius? Du er jo en del av gruppa. Debutter, du er også en periode der du har ansvar for skuta. Og så kommer det inn en person som Christian. Hvordan oppleves det den prosessen? Altså, du har vært med gjennom gruppa, og så endres det, og så er det en ny kurs. Jeg vil si det har vært en, det har vært en innholdsrik sju måneder for min del, altså, vel, nå har vi begynt på nummer åtte her, men så det har jo skjedd mye selvfølgelig, så jeg kom opp her, og, men det som jeg har vært historie, det ikke, bruker jeg ikke så mye tid på, men jeg tenker det som når Christian kom inn, altså, så fikk vi en tydelig endring på en del ting, og så vil jeg også si at jeg er veldig glad for at Christian kom inn, for jeg er flink, fra dag 1 tydelig, og når vi var der, så trengte vi tydelighet. Ja. Få inn en leder som er tydelig, og det har Christian vist fra dag 1. Ja. Og så kan jeg jo tenke meg at det har ikke vært, det er aldri lett å bare komme inn sånn, og så skal du, du skal stå i gruppa altså, som butter litt for. Ja. Men jeg synes... Vi er på rett vei. Spillerne skal storskryte, og de har vært gjennom mye. De er oppe på 7 måneder. Ja, men har vi også det. Men likevel klarer å balansere til at vi nå drar i en samme retning, og at vi ser tydelig at vi utvikler oss rett vei. Ja. Og det er godt lederskap, og det har Christian vist fra dag 1. Så han skal skryte for det. Og akkurat det med tydelighet synes jeg er kjempeinteressant. Jeg har jo fått gleden av å se dere begge i kamp. Og ikke minst har jeg også vært her en del og sett flere av treningene. Og er det noe så klart, og det gjelder jo dere begge, så er jo det tydelighet. Tydelighet og mye energi. Er ikke det riktig oppfattet fra sin linje her? Jo, vi håper jo det. Og vi er det. Altså, vi er ganske støpt på en måte, både Marius og jeg, i forhold til hva vi forventer. Og vi har vært igjennom det en periode både i Sogndal og Raufoss, som jeg sa tidligere, at vi... har utviklet unge spillere og tatt unge spillere et steg videre. Mm. I Sogndal så hadde de Mannsverk, og de hadde Totland, og de hadde Akur Adams og Daniel Eid med flere, og vi hadde mange også i Raufoss. Ja. Og dermed så vet vi litt om på en måte hva de må legge ned i potten for å bli god. Ja. Og det er det som vi også prøver å få inn i spillerne våre, at det må jobbes for at vi skal få utvikling. Ja, for det er noe jeg har sett her, når jeg har stått og sett på dere, ja, energien, men den er ekstremt tydelig på, så du sier her, hva en vil, hvordan det skal gjøres. Jeg har sett noen, hvor dere går med kjeglene rundt her, og nærmest leier rundt i alle mulige situasjoner her. Det er tydelig beskjed på det. Klar retning. Jeg ser det riktig sett. Jo, ja. Jeg har en klar tanke på hvordan vi skal spille. Og som sagt, ting tar tid, fordi en ting er å ha et bilde på hvordan vi skal spille vår 4-3-3, og så må vi finne spillerne til rollene, og så må vi ha en struktur på plass på hvordan kanten og jobbe med indreløperen og bekken, og så må samtidig etter hvert de kanten, før jeg sier Bjørn Martin, også få lov til å utvikle rolla litt utifra sine egenskaper. Ja. Sånn at det er en sånn langtidsjobb, det er før vi kan bli skikkelig, skikkelig gode. Og nå er vi på en måte bare i gang med liksom å få satt strukturen og grunnprinsippene. Og så handler det om selvsagt å få jobba over tid da. Skal komme litt tilbake igjen akkurat det med hvordan man ønsker å spille. Men jeg har lyst til å høre litt med dere. Ja, for da blir dere et team her, og det må peke ut kursen. Hva avtaler gjør dere i forhold til fordelingen dere mellom? Kamp, trening, det jeg har sett av treningen her, så virker det på meg som det er en tydelig avtale med dere, hva og kursen. Føler også jeg ser det i kampen på her. Du står nå der, jeg tror ut, så kommer Marius spretten opp innimellom. Ja, det er jo meningen at Marius har sprettet mer frem, mens jeg står mer... stødig. Men hva avtaler gjør dere? Hvordan dere fordeler hverdagen dere imellom? Kan dere si noe om det?
Ja, jeg kan jo begynne med, jeg tenker det som var viktig både for meg og spillergruppa var jo at Christian kom inn og var tydelig i starten, både med forhold til måten vi skal spille på og trene på. Ja. Og da blir jo jeg litt sånn at jeg også må jo bli kjent med Christian. Sikkert han tok jo mye ansvar i starten, styrte mye, og det var helt naturlig, det var jo avklart også. Ja. Og så har jo Christian koblet på både meg og resten av treningsteamet underveks, ja. Som selvfølgelig blir en naturlig prosess da. Ja. Ja. Og så har vi også brukt den tiden frem til nå og funnet vår måte å jobbe på. Og det, så nå begynner vel å ligne på sånn som det skal være. Ja. Og så er jo jeg også en type som liker å ha ansvar. Og jeg føler jo at jeg er en feltmann. Og det sa jo jeg til Christian tidlig også at jeg kan ikke bare gå her og flytte kjegle. Jeg må ha ansvar. Og det var Christian tydelig på at det. Selvfølgelig skal du få ansvar, og det har jeg fått, og det, så jeg er veldig fornøyd med måten vi jobber på nå. Så ja, det var spennende for meg også. Ja, for jeg går ut, så det er en diskusjon underveis. Du kommer inn og har jo ansatt at du har en retning på kursendring, men så er jo dere et team her, og en trenger en tydelig leder i starten, kanskje spesielt her, men så balanserer det seg litt. Hva jeg skal si, du er ikke en person som ikke er mottagelig for innspill og synspunkt, vil jeg tro. Nei, jo, det er jo... Det dit vi vil, det er jo på en måte at vi skal bli så synkrone og samstemte på måten vi skal trene på og lede på og spille på, at vi, hva skal vi si, hele gjengen er i aksjon under økta. Mm. Og så er det om jeg da er det som blåser i fløyta, sier start og stopp på spilløkta og har den oppgaven, så har han en oppgave og Chris en oppgave, at vi på en måte coacher på det vi ser. Ja. Sånn at det er jo en sånn prosess at jo mer vi har jobbet i lag og jobbet sammen, jo mer på en måte ønsker jeg at vi alle tar ansvar for utviklingen på feltet. Så den tiden er jo forbi liksom at det er en mann som skal stå der og lede fra start til slutt. Ja. Det er ikke, men det er jo klart det er naturlig at jeg er den de kaller for ideologen. Det er jo. Kan jeg konkludere med at dere er et godt team? Og Kristoffer selvfølgelig, Frank med flere her. Det er et godt team, per nå. På Kristians var det. På den korte tiden vi har jobbet, så synes jeg vi har vokst jævla fint. Unnskyld. Vi har vokst veldig fint sammen. Ja. Så det har vel vært, det har jo bare vært pluss. Og vi diskuterer lag, og vi diskuterer strategi, og vi diskuterer egentlig det meste. Og det er jo så mye kloke huer der, at det er viktig at vi bruker hverandre. Så forløpig, den korte tiden har jo vært bra. Klokt, Marius. Det er god beskrivelse her. Ja, da, jeg synes vi har glidt fint i lag, så det er et fint trening til. Ja. Du, jeg har lyst til å rykke litt videre. Bikke litt over på denne her med den klare tanken en har. Så du har sagt noen ganger her, jeg skal ikke spille spake, og jeg skal spille fremover. Offensiv fotball. Uten at jeg henger oss opp mot noe spesielt, så skjønner jeg at det kan variere fra kamp til kamp og hva taktikken velger og justering underveis. Men kan du dra oss litt mer inn i hva denne tanken består av i den offensiv fotball? Noen av vi skulle jo selvfølgelig hatt en plansje her og sett klipp og sånt, det får du kanskje eventuelt komme tilbake til, men kan jeg gi noe knagga? Ja. Hva som er kjennetegnet i den offensiv fotball? Det begynner litt med forutsetningene som er spilletroppen, og det er jo det at vi ønsker å ha spillere med stor forflytningsevne, altså både på tempo og ork. Det vil si at du har stor forflytningsevne i spillerne dine. De kan klare seg 1-1 offensivt og defensivt, og du kan presse mye. Sånn at det bygger en grunnlag for at du... Altså, at vi ønsker å stå høyt, vi ønsker å være steinhard på gjenvinning, ja. Vi ønsker å ha et spill som bølger fremover, altså med bekker som dobler, og med kanter som starter, og spillere som står etter og står høyt i banen. Så at vi er nødt til å ha stor forflytningsevne, og det er jo sånn en ting å trene, og det andre er å rekruttere spillere. Mm. Så at der så ligger en fotball på en måte som er høyintensitet. Ja. Og det vil sikkert ta litt tid før vi er helt der vi vil være, men vi har fått komme et lite steg. Og så vil vi ha spillere som tør å ta press, som vi sier da, altså som kan ta, altså, som kan drible en mann, for å skape overtall, og gjerne bakfra. Og da har vi jo allerede Hopland som synes det er veldig gøy, at det, og
det gir oss på en måte en dimensjon, fordi spillere som tør å ta press, og som fremoverrettet i spillet sitt, da vil du hele tiden, hva skal vi si, true motstanderen på en helt annen måte enn om du bare står og flytter ballen sideveis, og det går opp og tilbake, og så videre. Sånn at det ligger litt der. Vi ønsker mye folk foran ballfører, og helst at spillere på en måte beveger seg sånn at du kan spille dem i medløp, sånn at du hele tiden på touch fremover, i stedet for at vi står i rommet, og de må snu og vende på seg, og det blir mer staccato. Så det jo et spill som i utgangspunktet skal bølge mer, da. Og når jeg ser litt på statistikken her, du ikke en person som liker høy prosent av possession. Jeg kan godt ha det, og jeg tror nok at vi kommer til å få det etter hvert også. Vi hadde jo det mot Strømsgodset i den kampen, så jeg tror nok vi kommer til å komme dit i kraft med at vi blir bedre som lag, så vil nok vi dominere kampen mer og mer. Men det ikke noe mål i seg selv, altså possession jo interessant som spill, for du må hele tiden sørge for å få ballen inn i 16 meteren altså så fort som mulig, og det der du skårer mål da. Men så kan det være perioder at du må bruke possession fordi at du har vunnet ballen, spillerne ikke i orden på posisjoner, du må bruke en 1, 2, 3 for å få folk i orden før vi kan angripe på nytt. Eller du må hvile laget, det har bølget litt for mye, at du må få igjen pusten, og da jo possession et virkemiddel. Men det artig du sier, for jeg ble sittende og sier om igjen, av de kampene jeg har sett, nå jeg ikke en fagmann, men av de kampene jeg har sett, så ble jeg i går kveld sittende her og se første omgangen mot Strømsgodset opp igjen. Og det føler jeg, som en ufaglært, er det beste eksempelet jeg har sett så langt. Og veldig interessant blant annet, det er flere ting der jeg synes er veldig spennende, men spesielt især nå går vi fra en 3 midtstoppere til 2 midtstoppere, og jeg opplever akkurat det du sier, for du korrigerer meg om jeg tar feil her nå, hvor avhengig du er av midtstoppere som tør å være i gangsetter da, og gjerne ta av ledd. Er ikke det riktig sett? Jo, og det blir, vi er nødt til å ha det. Ja. Og egentlig sier det på alle spillerne i den drømmebildet våres, at vi har spillere som er gode igjen igjen, sånn at du har flere verktøy, altså du kan både spille gjennom ledd, men du kan også ta press og gå gjennom ledd. For at laget blir så god til å forsvare seg nå, at hvis ikke du har den dimensjonen, så ligger de bare der og venter og forsvarer seg. Men hvorfor velger en 4-3-3 igjen her? Jeg vet ikke om han har 3-4-3, altså dette er jo bare tallsett som et utgangspunkt. Hvorfor velge en 4-3-3 her med de prinsipper du legger til grunn her? Hvorfor er 4-3-3 det beste utgangspunktet, synes du, eller dere? Jeg mener jo at det er jeg tror du kan vinne fotballkampen med alle mulige formasjoner, du må bare bli jævla god i det du driver med. Ja. Men i 4-3-3 så får du breddeprinsippet med to kanter. Som jeg mener man mister litt i litt større grad hvis du spiller med altså, der har du bekk, indre løpekant altså du angriper breddene med 2-3-3 spillere mens man kan med klassiske 4-4-2 med to spisser eller 3-5-2 ofte så mister du liksom det litt den muligheten til å få gjennombrudd egentlig, av muligheten til gjennombrudd på begge sider på siste tredjedelen da går det veldig mye inn så det bare litt av min tanke rundt det, og så jeg har jo vokst opp i en 4-3-3-kultur fra den tiden jeg vokst opp med i norsk fotball på 80-90-tallet med Rosenborg og Nils Arne Eggen og med landslag og for så vidt som var 4-3-3 offensivt og 4-5-1 defensivt. Men det er jo inspirert fra både det opprinnelig så kommer det fra Rinus Mitchell og Holland og den hollandske skolen. Ja. Og det var der Nils Arne hentet sin inspirasjon ifra Rinus Mitchell. Og Guardiola har jo også hentet sin ifra 4-3-3 ifra den skolen der. Men bare gå bak til en sånn Holland 70-tall og veldig høy intensitet i en helt selvsagt gamle YouTube-klippa her. Hvor er det en høy intensitet som ikke ligner noe som helst? Altså det, nei. Det er litt mer moderat variant. Men tanken derifra? Ja, altså, spillprinsippet er jo like. Ja, og så spilles det med en helt annen intensitet i dag enn det gjorde før. Men både Liverpool og Barcelona og City nå, og Napoli, og så er jo 4-3-3 klubber.
Men jeg forstår dere rett på dette her, så du sier jeg, den oppstillingen, for dette jo en evig diskusjon, i hvert fall for oss ufaglærte valg av formasjon. Om du spiller, og hvor lett det er å trekke konklusjonen om det en offensiv eller defensivt, og det spiller offensivt eller defensivt. Men det må vel være riktig å si du kan spille offensivt i alle varianter, defensivt i alle varianter. Det ja, er riktig valg. Jo, jo. Ja. Men vi vil jo være, jeg tror at det er lurt å holde på med sin spillestil og identitet og formasjon over tid da. At det skaper en trygghet og et større potensial da. Ja. Ja, ja. Ok. Du, litt mer om dette her med de forskjellige rollene. Dere velger en 4-3-3. Dere har en del prinsipp i det. Så sitter jeg her som en tilskuer og ser her, og en av de rollene som fascinerer meg mest, og som jeg opplever kanskje er den vanskeligste, det er denne sekserrollen. Den defensive midten, eller det som ligger som anker. Området den personen må dekke, bindeleddet du skal være, både offensivt og defensivt, er det for langt om å strekke at den viktigste rollen i hele laget? Ja, vi ser i hvert fall det at det er en rolle som krever veldig mye form til forflytning. Ja, ja. Og lunge, som Kristian bruker ordet lunge, så jeg synes det er fint da. Du må ha pust for å spille den rollen der. Du skal være en dyktig med ball. Du skal være god, du skal være klok. Så igjen, dekker om, du skal ha forsvarsgener i deg. Du skal være god inne i boks. Være en støttespiller i frispilling, du skal være en støttespiller offensivt med på ballside, og så det krever mye, og det og der har vi to gode spillere nå som konkurrerer med Segberg som jeg synes har tatt veldig godt vare på den muligheten og den sjansen jeg har fått nå, og bekledd den veldig bra, lojal spiller, og så har vi fått inn en konkurrent med Hammer som kommer fra Røyfoss som Kristian kjenner, så på nå så har vi to gode alternativer der som kommer til å pushe hverandre, og begge de to er jo kjent for god forflytning. Og så kommer de to til å pushe hverandre nå i tiden fremover. Men det er uten tvil store krav til de spillerne der. Hva videre med disse to indre løperrollene? Utifra hvordan jeg klarer å sette meg inn i og forstå, så er det veldig mange forskjellige måter å sette opp rollene der. Selv om du spiller høyre eller venstre innrøper i 1-4-3. Er ikke det riktig sett? Jo, hva dere tenker der om de rollene? Vi tenker at dynamikken mellom kanten og indre løperen på den siden der er litt viktig. Ja. Bekken han må komme uansett. Så han roper vi jo på uansett, så at han skal komme seg opp. Og være en overtalsspiller inn mot siste tredelen og kommer rundt. Og så er det gjerne sånn at vi kan ha en høyre kant som er veldig god til å starte. Mm. Og da kan gjerne høyre indre løper være litt mer mellomromsspiller og god med ball. Ja. Og sette opp spill og sånt rundt seg. Mens vi for eksempel på andre siden så kan vi ha en kant som gjerne er glad i å få en på fot. Ja. Og så møte opp litt og så begynne å dra seg oppover i banen. Da må indre løperen gjerne være en som drar mye i det vi kaller for i assist zone, altså på dypet. Ja, ja. At vi får motsatte bevegelser altså på de to. Så det kan du gjerne ha ulik på fra side til side. Så vi prøver gjerne å sette sammen folk som komplementerer hverandre der da. Og så må bekken, han er ganske klink, han må være sånn en som orker å komme og skape overtall for de to. Så det er liksom indre løperrollen, og han må jo være box to box. Altså at de orker det opp og ned hele tiden. Det gjelder jo egentlig alle disse tre sideromspillere. Ja, for det er en klar defensiv oppgave også i en indre løper. Ja, det er det der. Ja, ja, ja. Ok. Jeg kunne tenkt å spurt litt videre. Er det noe som er jo klassikeren og mener mye om, og jeg ser diskuteres mye på diverse sosiale medier og sånt? Det er jo en spissroll. Nå må AFK få en spiss som kan score i samme hål. Men da er det drist med til å si, men folk korrigerer om jeg tar feil da. Det er vel litt så lett. For ser en del spissene vi har her og har i omløp her, en blir ikke ned. Det er ikke sånn at spissene våre bommer en haug med sjanser heller.
Og ser du det som har skort mål her, så er det langt mer enn spissen. Det er veldig for lett å si at det vi ja, får den riktige spissen her nå, så kommer det til å renne inn. Hva legger dere inn i spissrollen her? Og det er vel så mye mer enn bare når man skårer nede, for det er jo en veldig aktiv, mye større oppgave enn bare skåringsdelen i seg selv, eller? Ja, det. Nå har vi den siste tiden, eller så i år da, så har vi spilt med en spiss da, og så er det jo kanter, om du spilte 3-4-3 eller 4-3, så har vi hatt en midtspiss, og så har det vært kanter. Så det litt det samme. Det som vi ser litt på nå, jo at vi på noen så spiller vi med litt mindre, hvis du tenker på størrelse med kanter, ja. Og da er det ok å ha en større midtspiss som du kan bruke som et oppspillspunkt, du kan ha et link-up spillmann, og bitte opp stoppere. Ja. Hadde vi hatt tre små tapser inn i det, så blir det ofte litt oppspist i elitserien. Så for oss er jo en midtspiss en type som kan brukes, som jeg sier, i oppspillsfasen, link-upen, og kunne ta vare på ballen, gi understøtte, og ikke minst det med tydelig gode bevegelser i boks, der vi har også et avtale på hvor vi ønsker spillere når det skal gå. Og så er det selvfølgelig, nå har vi hatt Mukhtar som har vært inne, og det så jeg tenker litt sånn ok å si, det er jo at en positiv med 4-3 er jo at juniorlaget vårt, eller andre laget vårt, har spilt 4-3. Ja. Og det er jo at da har Mukhtar fått jobba i den rollen på PostNord, samme som Henrik har fått jobba med indreløperrollen sin der, og når de da får sjansen på A-laget, så går de inn i den rollen som de er vant med. Og det viser også at Henrik går inn og leverer fra dag 1, og viser seg frem, og så vil det selvfølgelig svinge for han også, men også Mukhtar da får en god læring med å spille PostNord, og kan gå inn og gjøre samme rollen, bare at det er et høyere nivå. Ja. Og så er det selvfølgelig detaljer med den rette timingen, komme tidsnok inn i boksen, han skal være der. Hadde han hatt 20 kamper i beltet, så hadde han skåret i både kamp 1 og kamp 2, når han fikk muligheten for å være der han skal være. Men du ser at de er på vei mot det vi ønsker. Riktig sett må bare ta en liksom enorm for en gigant. Da vet du hvorfor det er potensialet det er denne gutten. Ja, absolutt. Det var... Hva er det gommet da, Kristian? Nei, jeg satt og tenkte på... Viking nå. Ja. Da kom Ungsgård, han kom jo rundt hva, 70. minutt eller etter, så la han en sånn høy, fin sånn lyre på bakhørste, for egentlig ferdigsporet for en sånn som opp der. Og der var han jo selvsagt ikke på plass, men han kom jo 2 sekunder etterpå, så skal han. Nei, så traff noe. Men da sa vi det på benken, at da gi en 5 kamper til, så da tar han ballen i stedet på Brekland. Ja, ja. Du, jeg kunne tenkt å bikke litt mer over på det defensive. Og det er noen ting jeg lurer. Jeg ser jo det fra de tider Raufoss, så var jeg nå må se litt på statistikken der. Og jeg ser jo det, en kommer seg unna at en ja, det var litt baklengsmål, det var... Det er vel litt jeg vil, da. Ja. Og da er det fristet å ta en litt sånn kjapp slutning her. Der er jo en del baklengsmål nå. Er den offensive tanken, går det på bekostning av det defensive? Og en sånn tanke jeg har satt og sett på noen av de målene vi har fått imot nå, er på jord og sier at det er en fase, eller det er en overgang for guttene å gå fra 3 stoppere til 2, og det med 4 bak mot 3 eller 5 da, den endringen, for jeg opplever noen av de målene som litt unødvendige. Er det riktig sett? Så hvis du er offensiv og du slipper fram mye folk, ja, så klart før du blir god nok, så vil du få en del balltap og brudd imot. Ja. Og det var liksom den evige, i forhold til Raufoss og det nivået vi var på. Altså, Raufoss var jo på et nivå som man ikke har vært på 30 år, liksom. Så det ville vært spesielt om vi hadde dratt det enda litt videre, ja. I og med at vi var der vi var. Så vi leverte jo bra, vi laget mye mål, men
vi var jo der hele tiden med unge lag og unge spillere konstant, og vi var sånn i en konstant læringsfase, og at vi satsa alt i angrep, og traff ofte, og noen ganger så traff vi ikke, og da ble det noen saftige returløp, som det i en, på en måte en utviklingsprosess med unge spillere og unge lag. Sånn at det må du stå i. Vi kom aldri dit. Vi kom dit en gang i 2020, når vi fikk komme og spørte oss til playoff. Da hadde vi så bra lag at da dro vi det liksom til tellende sluttresultat, det offensive spillet vårt, oftere og oftere. Og det var litt dit vi ønsker å komme med Ålse nå. I mitt hode så jo angrep det beste forsvar. Altså hvis du kan hele tiden sette press på motstanderen, være det lag som angriper, være sterk i gjenvinningsspill, sånn at du får vinne tilbake ball og kan angripe, så slipper du dette her å måtte drive og dra deg ned i en lavt forsvarsspill og drive og spille på motstanders feil. Og det jo dit vi vil. Vi vil ikke spille for mye på motstanders feil, men vi vil bygge opp en kraft som gjør at vi selv tar ansvar i kampen. Men det tar lang tid å bli så god, ikke minst hvis vi skal opp på det høyeste nivået, være på det høyeste nivået i Norge. Så er klart det vil ta lang tid. Så det jo en filosofi og en identitet som du bare må stå i. Alternativet liksom å begynne å legge seg med 10 mann i eget forsvar og slippe inn null, men da skårer du ofte veldig lite også. Og det jo det jeg synes kanskje en av flere ting her som blir så spennende med dere og med tanken. Selv hvor jeg har utsatt den her nå på tabellposisjon og presser det fra omgivelser og klubb og Anna, så oppfatter dere som så klokkeklar på tanken og måten det skal spilles på. Jeg viser gjerne til den første omgangen mot Strømsgodset. Hvor jeg synes i løpet av første omgangen der du en rekke ser hvor dere lenge siden jeg kan huske å sette OFK så høyt med så mange inn og innvinningsfasen. Det er mye av essensen dere har forstått så høyt og få låst av alle disse. Eller dette er det utrent øye som ser. Det er på jorden. En viktig del av det. Ja. Og det er klart det er jo hva skal jeg si, besparende også, i stedet for å drive og løpe med 10 mann 100 meter hjem og for å forklare seg 100 meter lavere, så er det mye bedre å ta og prøve interpakke så fort som mulig. Ja. Så, men det som jeg sier da, ting dette vil helt sikkert ta tid, og det vil sikkert svinge litt, men vi nå i hvert fall på vei. Du, jeg har fått et lite innblikk. Jeg kunne tenkt å spørre meg, men jeg tror vi roer ned i det noen gang. Tanken er nok å gi deg et lite innblikk her, hvordan dere ønsker å spille fotball. Så har jeg lyst til å bikke litt over på hvor dere opplever at den står i dag, den troppen den har. Jeg har et tall der som jeg synes er interessant å ta opp. 23,81, sier dere dere noe? Noe gjennomsnittsalder type, eller? Ja. Jeg tok lagoppstillingene Strømsgodset Viking, plusset sammen når det gjelder på 11, kommer på 23,81. Det er jo et veldig lavt tall i forhold til OFK de siste x antall årene, hvor det kanskje har vært det nærmere 26-27. Er det en linje? For du er jo mye på dette med dere på trenbare spillere sentralt her. Er det en tendens vi kan se nå at det er, om det er 23,81, men vesentlig lavere, er det retning dere peker mot, eller har det litt med skade og totalbildet her å gjøre? Jeg tenker jo, vi begge er jo oppvokst på dette med unge spillere. Jeg fra min tid i Sogndal, Røyfoss, det samme. Men det som også har vært viktig for, i hvert fall sånn som det var i Sogndal, så var det unge spillere for alt har vært. Men du må ha de rette referansespillerne og de rette typerne til å lede det skipet da. Ja. Og det er det som du har sett i hvert fall de to siste kampene med den lave gjennomsnittsalderen, det er jo sånn du ønsker at det skal være. Unge fremstormende spillere, egen klubb, vi har vel bare fire fra egen område her nå. Kan vel stemme, ja. Ja. Veldig positivt. Ja. Unge spillere fra egen godt graden i klubben, det er fantastisk. Og så har du likevel ledertyper. Fellmann som kaptein, hvis vi trekker frem han, fantastisk, en utrolig fin type, og en leder og har vært helt enorm for denne gruppa nå i den tøffe tiden som har vært. Ja. Sten ikke minst. Så det er mange av de, men det, også går det litt på det som du sier med trenbarhet og alt, men da finnes det jo selvfølgelig eldre spillere også som kan trene mye.
men fotballen blitt litt sånn, nå skal du utvikle, skal du selge spillere på sikt, så er dette litt den, eller er den vegen å gå. Men en overfall, ja, du nevner jo noen navn der. Alltid tenkt sånn, ja da, du skal ha unger, du skal ha lokale, og det er jo ikke tvil at det er veien å gå, spør du med. Men du må vel ha en grad av disse klipperne, av disse typerne her. Lederskikkelse, alder er ikke uvesentlig her. Eller tenker dere, ja, er du gammel nok? Nei, er du god nok? Er du gammel nok, skulle jeg til å si? Nei, jeg tenker alltid det, og jeg synes det handler mer om erfaring enn alder. For meg så er jo Hopland på 19 allerede en ganske erfaren spiller, i og med at han har spilt, debutert så tidlig og har vært på G19-landslag, og det ser du også i måten han spiller på, at han har vært gjennom litt av hvert. Mm. Mens du kan ha en på 25, liksom, som fortsatt gjør dumme ting, så det er mer i forhold til erfaringen de har fått. Ja. Og lederskap, det er også litt typeavhengig. Sånn at, men vi er veldig opptatt av at det er spillere som har utviklingspotensial. At det er mer å gå på, både i forhold til læring og trening. For at OFK, der vi er nå, vil ikke kunne hente en etablert klassespiller på det nivået vi er. Nei. Men vi kan utvikle noen som kan bli klassespillere. Så det er jo de vi jakter, da, de som... Og så må vi, som Marius sier, da, sørge for at troppen har de riktige lederne som står for den kulturen som vi ønsker i forhold til å stå på og trene skape den riktige voksenheten. Ja. Men så er det tydelig, det husker jeg var sagt her i overgangen, trenbare spillere, ja, det ble vel sagt såpass tydelig, en er på dårlig tre. Hva en kan si om det? Hvor står det nå? Jeg så jo et par øk der, den lå som er slakt ut på her i noen av løpsøktene her. Hvor står det per i dag? Og en la jo endring i kurs her midt i sesong. Tøffere, flere. Både kortsiktig og langsiktig. Hvor står dere i forhold til det med hvor godt trent inn i gruppa er? Kan dere si noe om det? Det er vel rett å si at vi har tatt steg. Ja. Jeg tror det er en fin måte å si det på. Så er det er jo sånn at når ting ikke fungerer, så leter du etter feil. Sant? Og da er det lett å ta tak i det. Ofte ta tak i det fysiske. Og det var jo noe vi så på, at vi var ikke fornøyde med det fysiske. Men det etter Kristian kom inn, så har vi gradvis det. Det er ikke bare å knipse, og så skal det fysiske være så mye bedre med en gang. Det er ikke sånn det fungerer i fotball. Men vi har løftet den lista, og spillerne har ikke minst løftet den. Tar seg mer ut i trening, synes jeg. Ja. Og det blir sett større krav. Og så har vi respondert bra på det. Det som er gledelig oppe er at jeg synes medisinsk har gjort en god jobb for at det blir ofte mer belastning, men vi har likevel klart å holde de fleste i trening. Og det betyr at det har blitt på en måte justert på rett nivå da. Rett økning. For det er fort, det er jo sånn de sier, når det blir ansatt en ny trener, så kommer skadene med en gang. For da trenes det tøffere, og så kommer skadene. Ja. Men det synes jeg at medisinsk skal ha veldig skryt for, og det er måten som vi har løftet det på. Så nå har vi nesten alle mann i trening. Ja. Så for noen ser ut med skade selvfølgelig, men vi har de fleste i trening, og det er utrolig positivt. Og det merker jeg selvsverdig vel. Men kan jeg si noe, for dette er jo kjempeinteressant. Dere er jo en større team, og fort å tenke dere som styrer taktikken, men det medisinske her er jo utrolig sentralt. Hva dialog har dere med dem? Kan si litt om dialogen dere har underveis her med i forhold til gruppa, enkeltspillere. Kommer medisinske inn og sier app, stopp, dere må endre kurset på grunn av medisinske ting, eller hvordan funker dette? Ja, jeg synes det fungerer bra. Ja. Vi har jo Mats som har vært der i mange år som har kontinuiteten. Vi har Trond Vegard Ripe som kom inn i år fra Grorud som jeg kjenner fra før av, fra Sogndal. Ja. Er jo også med U21-landslaget, så han er jo en veldig ettertraktet fysio. Han har hatt store muligheter. Han er i andre klubb også og var med med U21 nå i mesterskap og kjempeflink. Selvfølgelig har vi en tett dialog med deg. Ja. Daglig og jeg og Trond Vegard har jævnlig kontakt både på ettermiddag og kveld forhånd til siste oppdateringen, så der er vi er veldig bra skudd der.
vi monitorerer jo spillerne daglig, så vi vet jo hele tiden hva de putter inn i trening foran til hvor mye de springer og hvor mange aksjoner, sprintaksjoner og sånt. Ja. Så vi føler vi har bra kontroll der. Ja. Så selvfølgelig medisinsk og fysisk er jo ekstremt viktig. Ja. Ja. Men vi ønsker jo å pushe der også. Det er mange fysioterapeuter er jo feige, sier jeg av og til, at de holder igjen. I stedet, og vi trenere vil jo ha spillere, flest mulig spillere på trening til enhver tid, og vi ønsker å pushe den lista. Og jeg synes vi har funnet en bra balansegang her hos oss nå med at vi har et medisinsk team som er på samme retning som oss da, med å ha en tøffere hverdag. Men selvfølgelig så er det monitorering og masse diskusjoner, og det er en fin dialog med deg. Nå er vi inne på dette med gruppa. Har vi en gruppe nå dere fornøyd med? Ser dere for seg ytterligere styrking? Nå går det for at dere kanskje sier masse spennende news eller sant, men hvor står vi med gruppa per i dag i forhold til planen og kursen videre her? Ser dere konturer av den gruppa dere vil ha? Vil dette måtte fylles på? Noen skal vel ut, noen skal vel inn? Her er fortsatt endring i prosess, oppfatter jeg. Ja, vi synes jo at de to siste kampene var oppløftende i forhold til, til måten vi har fremstått på. Det er klart ikke noe bedre enn det, enn at de spillerne som er her tar steg. Mm. Så har vi jo hatt to inn med Erik og Håkon, som er spillere i en fin alder, med en fin erfaring på 2-23. Begge to har spilt mye i Obos de siste årene og har utvikling i seg. Så vi er på god vei. Ja. Og så er jo fremtiden vil jo liksom vise nå hvem som tar steg og som virkelig er en fremtidens Olsen-spiller og om det er noen som ikke er det. Så det er jo litt sånn opp til spillerne også, hvordan de utvikler seg. Tanken er jo klar, ikke sant, i forhold til dropp og måten å spille på og jobbe på og sånt, sånn at der ligger på en måte litt av, hva skal vi si, svaret på hva vi søker. Ja. Så vi er på jakt etter de spillerne som har det vi ser etter, og så har vi et akademi som vi kan rekruttere fra, og der har vi allerede fått opp spillere, og det er fortsatt gode spillere der nede. Og så vil det være naturlig å hele tiden være våken på markedet rundt oss. Jeg oppfattet, hvis det var det Strømskodsekampen og etter intervjuet du ga der, tror det var den. Hvor du sier noe sånt som du er fornøyd med troppen, men det kan bli ytterligere mer konkurranse i den. Altså noe sånt jeg mener, hørte du sa. Ja. Er det riktig? Ja da, og dette her er, fotball er veldig ferskvare, så det er veldig farlig å bli bastant, for plutselig så har du en fotballspiller som i egen tropp som virkelig tar steg og så videre. Så det er liksom sånn kontinuerlig. Som sagt, vi ønsker jo å bli mye bedre i fremtiden, og da må vi være våkne. Begynn om akademiet. Det er jo kjempespennende, og sånn jeg oppfatter her, så står jo akademiet og de yngre rekkerne sterkere i AFK enn kanskje noen gang. Ser en på landslags uttak her og et cetera. Ser du flere i skorper? Du sier, svarer jo egentlig på det her, for det vet også har vært litt av utfordringen, det er jo denne broen. Overgangen fra å ta ditt av siste steget. Mm. Kan du si noe om den fasen? Ja, hvis vi tar det vi har nå, så har vi jo Kalle, altså Markus Karsbakk, ja, som er blitt en etablert elverspiller, ja, som var nede på hos oss i Rødfoss i to år og fikk videre utvikling. Mm-hmm. Vi har jo Hopland selvsagt, som er en etablert spiller. Vi har en Henrik som har tatt steg og spilt de to siste kamper. Vi har Simen Haram, som har vært veldig god på G19-landslaget, mm, som er inne i A-troppen. Og vi har Sebastian Berntsen, som vi har løftet opp, ja, som er en lovende venstrebekk på 17 år. Ja.
Og vi har Mokhtar, vi får vel ikke kalle han enda helt det, men han har vært der en liten periode. Ja, ja, ja. Det har vi, og så har vi også en, flere unge gutter under der, uten å nevne navn, som, som definitivt har noe lovende, også ned mot på 16- og 15-årsalderen. Så vi kommer aldri til å være redde for å løfte de opp, i, både i trening tidlig, ja. For å begynne å matche de. Og det, det kommer til å være, bli en viktig del i fremtiden våres. Altså, og det viser jo det at, at andre laget våres spiller i, i PostNord. Det, det sier noe om den kvaliteten som, som har vært der. For det er de fleste andre laget til Eliteserielag har jo vært stort sett i 3. divisjon og 4. divisjon. Mm. Så det har vært jobbet veldig godt i Ålesund over mange år. Og det er jo interessant å si, for vi snakker mye om A-lag og Eliteserielag, men det er vel langt unna vesentlig at du faktisk får beholde plassen der for andre laget og kommer arena angår. Mm. Ja. Men hvis ikke fotball er skøy, kan vi like en legge ned hele jævla danske båten her også. Jeg har lyst til å gli litt over det til... Hva skal jeg si, spalte, neste spalte, hva vi kaller det, speakerskårene. Vi har jo lagt ut muligheten for å komme inn med en del spørsmål. Vi har plukket ut et lite knippe her, som ser med dere som to sporty fyra, det skal være fair og mulighet til å svare på, kan jeg? Men dere tar den, jeg plukker ut et lite knippe, går litt til dere begge. Det fair og løs. Skal vi se hva vi skal ta først her da? Jo. Første spørsmål går til dere begge. Hva kan Ålesund fotballklubb og Aksla gjøre sammen for å få frem flere nye Markus Karlsbakker? Det nevnes jo Aksla spesifikt her, men det kan jo brukes til mange av breddeklubbene. Jeg vet dere begge er opptatt av breddefotball. Hvordan kan vi styrke samarbeidet? Hvordan kan vi styrke jobbinga der? Christian. Christian. Jeg vet jo for eksempel det dere er opptatt, du må se opptatt dette her med synlighet og være ute i bredden. Er du det? Jo, jeg skal ta det. Jeg har jo veldig, jeg har veldig tro på, som toppklubb, så må du by på deg selv. Du må ut i miljø. Nå kan jeg si at jeg var i Langevåg, hadde vært med en Geir Hansen ute her på sånn trenerforum. Veldig positivt, møtte mange trenere og var der ute. Jeg synes sånne ting er viktige da. Og så er det igjen, det er jo i en travel hverdag så kan det være utfordrende selvfølgelig. Men jeg tror som klubb så skal vi være flinke på det. Og jeg føler jo at med Sunnmøre Akademi er noe også. Så vi har dyktige folk som representerer klubben på en fin måte ute. Vi må fortsette med det. Og gjennom det da, så knytter du bond. Folk vi kommer og se oss, folk melder plutselig ønsker inn i klubb, inn i akademi. Så sånne ting er kjempeviktige. Så jeg tror det går mye på synlighet. Når vi er ute, så plutselig så oppdager vi noen også, når vi er der ute. Det å ut og se en emblem, hva jeg var ute i, det var 5. divisjonskamp, og det var sant spennende. Du møter jo folk, du ser spillere. Plutselig så finner du spillerne i lokale klubber. Det, jeg tror det er måten å gjøre det på. Plutselig så dukker det opp noen, og det, jeg tenker det er smart. Hvor lenge var Karlsbakken i Aksla før han kom til Ålesund? Jeg har ikke sett på strakk igjen. Det skulle være off-positivt. Ja, ok. Jeg tenker jo det som Marius sier er viktig, og så tenker jeg også at det er viktig at at spillere er i sitt miljø så lenge som mulig, så lenge de trives der, har det bra å utvikle seg og så videre. Og så får de komme til Ålesund når de er klar, men at det ikke er noe stress rundt det, og så er det like viktig at ÅFK som toppklubb er ute som en Marius da i å besøke, om det er Aksla eller Rollån eller Spjelkavik eller om det er sykkelubben eller hvor det nå er, slik at vi på en måte gjørsle det treet som vi er en del av. Ja.
både med trenerutvikling og det å se de og ha det samarbeidet. Så det jo ingenting som bedre enn at Ålesund en regionsklubb, og at det spillere på Ålesund fra alle mulige plasser rundt på Sunnmøre. Så det ser jo best ut det dere vil ha innen fotballtaktikken og hvordan dere spiller fotball her. Men jeg går jo ut fra det står sentralt for dere begge, og gutta her som sin rolle bevisst. Det jo snakk om rollemodeller. At det oppegående gutta som skjønner at du har et ansvar utover her og ikke blir høy på seg, hva skal jeg si, høy på seg selv her i. Eller? Ja, definitivt. Det er også kriteriet. Skal du inn i en toppklubb som spiller, så må du være en god gutt. Ja. Du må ha de rette verdiene, og det føler jeg at vi har her i klubben, og det, verdier er viktig. Og så tror jeg det er viktig med spillere som har en ekstra tilhørighet til klubben. Altså, at det er, altså, sånne ting betyr mye. At det spiller fra en sunnmørskutt, tror jeg vil ha et sterkt eierforhold til en klubb som Ålesund. Ja. Ja. Selv om vi i 2023 og det skal være et mangfold i laget som spiller samfunnet, så tror jeg sånne ting viktig. Ja. Den vi umulig å si imot på. Du, vi mjuker opp litt i spørsmålet her. Til Christian Lillehammer, som sender dette spørsmålet. Eller sender denne her. Og nå skal jeg prøve meg på dialektet, så sikkert det blir veldig hva, men intensjonen jo her. Samme aje bor hen i væra, berger sin mjøsa. Hva tenker du om det? Det hørtes ut som en totning, mer enn en lillehammering. Det er folk fra Gjøvik og Toten, den er enda hakket mer opptatt av Mjøsa enn vi fra Lillehammer. Ja. Men det er mulig at det er for at jeg bodde så langt oppafor Lillehammer, jeg bodde nesten oppe på Sjusjø. Og ja, så jeg så aldri Mjøsa bortsett fra når jeg syklet ned til byen og var på trening eller noe sånt. Så Mjøsa er fin den altså, men hun er ikke på topp. Er det noen som kommer til å vrise når sitter og ser dette her nå? Hører du sier det, eller? Nei, men altså, hun er jo høyt oppe. Ja. Det er jo fortsatt med seg, selv om hun flommer over om dagen. Her var en annen fra Bent Dalby. Er det Foss? Nå kan du sende, kanskje? Ja, Bent var daglig leder på Raufoss når jeg ble ansatt og jobbet der de første 5 årene. Du kan alle replikker i Flåkryp og Grand Prix uten at. Kan du gi noen eksempler? Replikker? Ja. Ja, så. Jeg sitter og glor. For mer har det, hvis. Nå står det. Ja, du. Ja, det får man. Tenk litt på det. Ja, det. Så har jeg fått inn et spørsmål her fra en Teddy i Balestrand. Går til det, Marius. Hva er ditt forhold til Balestrand badeklubb? Naboklager etter utlån av hytte. Ja, det er Theodor Kvikne. Hytte en du kjenner, ser du med? En god kompis. Typisk at han er fyrløser. Men det var et fint spørsmål. Nei, han er Balsa Badeklubb. Fantastisk. Det er et festival som alle som liker musikk og galskap, de må reise og oppleve den festivalen. Det er en fantastisk festival. Og så naboklager, det var jo at Balsam Badeklubb, de spilte inn 2 album på hytta mi i Balsam. Så jeg må si jeg var veldig nervøs når de skulle låne. Dette er jo Kjartan Lauritsen da. Ja, fordi det er bror og manager. Ja. Som legde hytta, så jeg var nervøs når de lånte også. Men når jeg kom der, når de hadde rest ut, så sto hytta fortsatt. Men det er kjekt at Balsam Badeklubb har laget 2 album der. Det er gøy. Legg oss et spørsmål her. Har du erfaring som vokalist i et legendarisk band? Nå går vi dypt her. Ja, nå er det bra. Ja. Hva råkte stjerne her? Gruppa heter The End. Jaha. Ja. Det gikk fort. Gruppa gikk fort over da. Så var det avsluttet fort. Dette var jo i 9. 10. klasse. Det var jo 9. klasse den gangen. Da var jeg vokalist i The End. Da var vi 4 kompiser som spilte lag. Og min sang da, det var jo HIV-positiv med ingenting. Og de derre med jenter som kommer og jenter som går. Så den anledningen finnes jeg, så skal jeg synge den sangen til deg.
Å Gud, det gleder jeg meg til. Er det sånn at det finnes noe VHS-kassett eller noe opptak? Kan jeg love deg at det ikke... Du, dette skal jeg ta og sjekke ut. Du skal ikke sjekke ut. Oi! Storskjermen til en av neste hjemmekampene. Er du sikker i dag? Nei, jeg kom på... Jeg husker ikke så mange replikkene fra Flagfibon, men jeg husker alle disse figurerne. Ja. Det jeg husker jeg. Altså, du hadde jo han distriktsveterinær Roger Jurtampen fra Brumunddal. Meieribestyrer Olvar O. Kleppvold. Ja, husker jeg jo. Ja. En som var litt artig, det var jo han dikterhøvdingen fra Volda, siden vi er Sunnmøre. Ja. Halsten Ronskimle, den aller yngste. Eller D-A-Y. Er det oppe når det står opp med avdekking av bilen? Stemmer det. Ja. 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 Så det utrolig mye fine figurer der, da. Dem jo ofte, vet du, når vi har vokst opp enten i fotballen, eller så får vi også i travmiljøet, som jeg har vokst opp litt rann i. Oi, så møter du en del sånne figurer, da. Det synes jeg er litt da. Har du det samme forholdet for dere, for det er fast innslag hver jul, hvert deg neste år? Ja, så jeg holder bøka. Du har det, ja. For et fint fyrt du det, Kristian. Ja, tusen takk. Det er der du henter inspirasjon. Litt fra Kjell Aukrust. Ok. Skal vi gå over til den siste del? Gå litt inn for landing. Vi slapp Bill unna, følte jeg. Ja, det var... Ja, vi får ta det for deg. Kommer sterkere tilbake når jeg skal finne dette opptaket av det, Marius. Det er ikke den til. Han finnes, gjør sånn det. Jeg kjenner noen folk i Sogndal, så dette skal jeg finne ut av. Ja, video. Se for det på storskjermen her. Vær så snill, vær så snill. Please, ikke noe. Gi meg en sjanse til. Så etter på tribunen i dag også da, Fredrik Karlsen. Du, vi prøver jo oss litt sammen i oppbyggingen av podcasten. Så har vi en tredel, som jeg sa. Litt hoveddel, sånn som vi har gjennom litt fag og sånt. Litt spørsmål som er sendt inn. Og så er jeg her prøver å legge noen raske litt sånn. Det handler om å komme litt inn på folk i egentlig det leie vi er her nå. Så jeg har noen raske litt sånn ufarlige spørsmål. Svar på det så godt jeg kan. Det er litt sånn kjapt og greit. Bare for å få litt annet innblikk i dere enn det som går på fotball. Nå har jo dere åpnet døra på gløtt. Så la oss bare fortsette i det. Fortsette i det leie der. Tar vi noen raske her en 5-10 spørsmål, vi får se. Hvem er helten i livet ditt? Kristian? Min mor og min far. Ja, Marius? Linda, 100%. Åh, godt svart. Og? Kjær. godt fiska inn. Hva er din største frykt? Marius da? Nei, man begynner med hovedtrenant. Ja, ok. Jeg har alltid hatt angst for at spillerne skal liksom gjøre det stikk motsatt av det som jeg sier. Det er alltid angst for liksom, at de sier, nei, det gidder ikke, de gjør noe helt annet. Som angstbegrep, altså. Det er alltid. Ja, ja. Marius da? Loen Skylift. Åh, støttes. At folk skal betale og komme opp i noe øyre. Grusomt. Skjønner ikke. Enig. Hva får dette å le? Vi har jo vært inne noen flåklipper her. Det går ut fra vi trekker på smilebånd der. Er det andre ting? Skal vi se? Ja, det er jo veldig, av det. Og så... det er jo det å liksom, når du finner ut at en har en svakhet, og så går knallhardt på det. Sånn er jo, vi er jo sånn i fotballmiljøet, at vi er jo mest glad i å finne hverandre svakheter, og så le av hverandre. Marius da? Nei. God sånn historie, har du jo bare blitt. Ja, jeg synes elendig humor er bra. Ja. Når folk prøver å være morsomme, ikke for det ler jeg. Du da, har du elendig humor her? Jeg er forferdelig dårlig. Hvilken sang vil du ha valgt under en karaoke kveld? My Way. Nice. Også en ting vi kan få på et tidspunkt, kanskje? Ja, så gøy. Marius da? Ikke sant, selvfølgelig. Selvfølgelig. Skal vi se. Har du noen bok liggende på nattbordet? I så fall hvilken? Lov å svare nei her i avsendet, selvfølgelig. Nei, ikke for øyeblikket. Nei, Marius? Jeg har ikke nattbord. Altså noe.
Når du skal høre musikk for å slappe av, hva hører du på? Launch jazz. Oi. Er du en jazzman? Nei. Det er bare litt sånn beroligende. Ja, ja. Marius da, jenter som kommer, jenter som kommer. Nei, det er det. Jeg er veldig Morten Abel-fan. Ok. Så jeg synes, så alt av albumet han har gitt ut, fantastisk. Og så synes jeg faktisk, når jeg var med, og dette mener jeg jo litt, når du er med hver gang vi møtes, så du får for hans sine tolkninger av andre artister, så synes jeg det er veldig kult. Ja, og ingenting er jo som å være på Studenthuset med Eri og Morten Abel live. Fantastisk. Hvem vil du ha strandet på en øde øy med? Kjæresten min. Åh. Oh. Bli Linda da. Hun hadde blitt med meg der, ja. Har vi noen andre hobbyer enn fotball? Trav. Golf. Kan jeg få lov å spille golf med den gang? Ja. Gleder meg. Du da, Marius? Kan jeg få være caddy? Det har blitt et hyggelig. Det har blitt bra på. Oi, oi, oi. Det tror jeg har blitt hyggelig. Et par til slutt. Hvis du kunne vært en superhelt, hvilke krefter ville du hatt? Jeg ville hatt synske evner. Ja, ja. Marius går for noe sånn superkrest. Det blir noe kraftig, tenker jeg. Ja, hulken greier. Nei, det... Oi, oi, oi. Jeg så jo en film av Jim Carrey nå for en stund siden. Hvis han så hadde en sånn her... Hva heter den filmen da? Tror du han styrte alt i slutt der. Ja. Nei, hva skulle det vært? Han er låst i usikker. Ja, han er usikker der altså. Siste. Hvis du kunne gått tilbake i tid og endret på noe, hva vil det ha vært? Ingenting. Vi lever de livet vi har, og så må vi gjøre det beste ut av det. Ja, godt tenkt. Jeg er enig i det. Marius da? Jeg har vel aldri gjort noe dumt i ditt liv. Nei, det er svart hull der. Så jeg husker ikke, nei. Det var bra. Jeg likte det, så Kristian sa der. Men... At vi må jo leve av nåtid. Nei, hva skulle det vært da? Det er... Nei, det er kanskje vært... livet er jo kort da, så det å ta vare på de som er nærmest deg da, har vært enda flinkere til å ta vare på deg kanskje. Ja. Du, jeg tror vi stopper den der. Det har vært kanontrivelig å få ta en prat med dere. Jeg håper dere synes det har vært ok. Veldig hyggelig. Ja. Kan jeg bare si tusen takk for praten. Ønsker dere masse lykke til, så håper vi dette går veien. Og så, uansett så er dette her et prosjekt som jeg har stor tro på. Takk for det. Masse lykke til. Takk for at dere kom. Tusen takk. Ja. Takk.